Jeg ble hentet på skolen og ble kjørt til et nytt sted. Jeg husker vi fikk vafler. Jeg hadde alltid en drøm om å få flytte hjem, men da jeg var 14 år så døde pappaen min, og håpet forsvant. Tenårene mine ble veldig vanskelige. Jeg klarte ikke å gå på skole, og jeg kunne ikke se for meg å ha en vanlig jobb. Og jeg hadde ingen forbilder, unntatt mine venner som var kriminelle, og jeg ville ha det de hadde. Når jeg ble 18 år, så definerte jeg meg selv som kriminell, og jeg ville ha penger. Noen år senere så døde moren min, og jeg og lillebroren min, vi endte opp alene. Verden min raste litt sammen da, og jeg hadde ikke noe holdepunkter igjen. Det siste trygge jeg hadde var moren min, og nå var hun borte. De neste årene så havnet jeg mye ut og inn av fengsel, og jeg fikk ikke fulgt opp lillebroren min som jeg ville. Mot slutten av den siste dommen så fikk jeg en del kristne bøker, men jeg sa at Jesus-greiene kommer ikke til å funke på meg. Men jeg hadde jo mye tid til å lese, så jeg bestemte meg for å åpne bøkene og sjekke hva det er her. Etter hvert som jeg leste, så gjorde det noe med meg. Det tente et eller annet inni meg. Jeg kjente plutselig at jeg hadde fått samvittighet. Ting jeg gjorde, da, som jeg hadde ikke noe problem med før, det fikk jeg ikke noe glede av lenger. Jeg kjente at det var feil, og det plaget meg litt, fordi nå måtte man forholde seg til det. Så jeg begynte å lese mer og mer, og fikk egentlig skjønne at det var håp for meg også. Selv om jeg ikke så det, så var det var håp. Så jeg bestemte meg at det var siste gangen jeg skulle sone inne. Nå ville jeg ut, jeg ville ha et bedre liv, og jeg ville være der og ta vare på lillebroren min. Telefonen min ringte. Jeg så det var søstera mi. Jeg skjønte med en gang hva som hadde hendt. Jeg hadde ikke hørt fra broren min på over 2 uker. Tidspunktet jeg ringte på var bare helt merkelig, så jeg skjønte det. Jeg tok opp telefonen og fikk det bekreftet. Lillebroren vår hadde tatt livet sitt. Verden min raste sammen. Jeg var sint på alle, jeg var frustrert og sint på Gud. Det hadde gått bra så lenge. Jeg hadde kommet ut av fengsel, jeg hadde fått broren min på avrustning, og han bodde hjemme hos meg. Vi hadde begynt å gå litt i kirken, og ting så lyst ut, og så fikk jeg den i ansiktet. Hva var vitsen? Hva var vitsen med hele alt hvis det skulle fortsette sånn? Jeg ga Gud en siste sjanse. Du må forandre meg, ellers så snur jeg ryggen til deg. Jeg klarer ikke det her mer å prestere og få til noe. Og så møtte jeg henne samme damen som aldri har gitt meg opp. Henne som ga meg de bøkene når jeg satt i fengselet. Hun hadde en billett ekstra til en kristen konferanse i London, og jeg bestemte meg for å dra dit. Jeg dro dit med en forventning at nå skulle Gud gjøre noe med meg, for jeg hadde gitt han en siste sjanse. Enten så forandrer du meg, eller snakker du meg, eller så vender jeg ryggen til deg. Og jeg husker under den første talen som jeg hørte, og så kom det masse tårer bare plutselig. Det var ikke noe spesielt som ble sagt eller noe annet. Det skjedde bare helt plutselig. Jeg kjente at Gud rørte ved meg. Og de spørsmålene og ting jeg hadde kommet med til konferansen, det ble bare besvart. Jeg husker ikke helt hva prekene var om eller noe, men jeg husker bare at det var noe som falt på plass da. Jeg følte meg ikke lenger definert av hva jeg hadde gjort, og mine valg og mine feil, men på hva Gud sier om meg, og på hva Jesus gjorde for meg. Jeg gikk opp trappa, og jeg sa til venninna mi, når vi kommer inn så må du ikke stikke fra meg. Så fort vi hadde kommet inn dørene, så ble henne borte. Og i løpet av et sekund så tenkte jeg, skal jeg stikke? Hva skal jeg gjøre? Jeg har et vindu her, jeg må handle fort. Men før jeg rakk å tenke noe mer, så kom 2 gutter bort til meg, og de begynte å snakke med meg og spørre meg spørsmål, hvordan det gikk med meg og så videre. Så jeg følte meg bare sett og inkludert, og jeg ble med videre inn på møtet. Etter å ha kommet ut fra gudstjenesten, så hadde jeg en bra følelse. Denne kirka likte jeg, og jeg ville begynne her og gå her, og her følte jeg meg hjemme. Etter å ha gått i intro i nå 1,5 år, så er ikke livet mitt perfekt. Men fra før, da jeg tenkte kanskje 99% dårlige tanker, så har det jevnet seg mer ut nå. Jeg tenker mye mer riktig, mye mer positivt, og de problemene jeg møter, de møter jeg ikke alene. Nå har jeg en Gud som er med meg, og en kirke som støtter meg, og som heier på meg.